dager, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Jeg har akkurat hatt en liten get ready with me på TikTok. Jeg synes det er så koselig, og jeg skulle ønske at jeg var så dedikert at jeg kunne lage get ready with me hver dag. At jeg liksom sto opp litt tidligere og fikk gjort det. Litt av greia med at jeg ikke har gjort det nå, er fordi at jeg ofte bare fikser bryn og vipper. Så det er liksom ikke så veldig spennende. Men det skal jeg prøve å få gjort hvis jeg skal begynne å sminke meg litt mer etter hvert. Det kan nok hende når høsten kommer for fullt, vinteren kommer, man føler seg litt ekstra ufresh. Så ja, nå ble det bare skravling her. Jeg sitter og venter på søstra mi, fordi hun kommer nedover i dag. Hun skal ta et nytt hull i hvert øre. Jeg nevnte jo det at vi skulle gi det i gave til hun, jeg og brødrene mine, og det gjorde vi. Så i dag så kommer hun nedover, skal ta piercinger, og ja, vi skal spise lunsj etterpå. Tenker egentlig å prøve å fikse litt på kuben når jeg først er der. Jeg synes liksom, jeg gidder ikke å gå rundt på kuben hvis jeg ikke må. Så jeg prøver liksom å samle opp litt. Så jeg tenkte i dag kan jeg ta en liten shoppingsrunde. Kjenner at jeg er skikkelig skravlemør i dag. Har savnet vlogger for dere. Og ja, jeg vet ikke. Bare skikkelig godt humør. Fin lørdag. Litt sol. Kose meg. Men jeg må også få kle på meg. Akkurat nå så sitter jeg kun i en stor t-skjorte. Har ikke fått på meg noe annet. Klokka er 11:30. Men jeg synes det var så deilig å bare sminke meg litt i dag. Jeg har tatt håret i en sånn sleek ponytail, fordi jeg ble på at jeg ble 100% vaske håret. Men det gadde jeg ikke i går kveld, jeg gadde ikke det i dag til, så det får jeg heller ta senere i dag. Så da bare tenkte jeg at dette er den perfekte løsningen hvis du har litt slitt hår. Altså, helt nydelig. Det går ofte for den looken her, for å si sånn, hvis jeg vil vente en dag med å vaske håret. Så ja, jeg skal slutte å skravle nå. Jeg skal få kledd på meg, og så blir det en tur inn til byen. Altså, byen og byen, men ja, det er noen slags by her. Da er jeg klar. Jeg har ikke så veldig spennende outfit egentlig. Jeg har den blå genseren min, og så har jeg bare en svart vanlig jeans. Men nå kommer jo sola for fullt, så jeg tenkte først egentlig kanskje ha på meg kåpe, men det tror jeg blir alt for varmt. Så jeg tenkte jeg bare skulle ha på meg en svart olajakke. Og så har jeg den svarte veska mi her, som jeg kjøpte i Tyrkia. Veldig fornøyd med den. Jeg har ikke hatt en sånn type svart basic veske i den formen her, holdt jeg på å si. Så den skal jeg ha. Burde jo egentlig ha solbriller, men dere vet jo sminke og solbriller, og det er sånn hverdagsproblemer, vet du. Når sminka blir stygg av solbriller, ja. Så vi får se. Nå nærmer klokka seg 12, så nå tipper jeg at søstra mi er her straks. Men ja, kjenner at jeg bare har en skikkelig bra dag og skikkelig god energi, og det er så digg å føle på. Se! Da er jeg hjemme fra byen, og det var skikkelig, skikkelig hyggelig. Vi fikk jo, eller søstra, vi fikk tatt to nye hull i øra. Og så var vi og spiste litt. Og så har vi vært på en liten shoppingsrunde. Jeg har blant annet kjøpt meg den, ja, det er kjempevanskelig å vise. Men det er en sånn tynn, digg bukse fra Cubus. De hadde 30%, så jeg fikk shoppa litt. Jeg, som sagt, så elsker jeg de basic genserne fra Cubus. Så jeg kjøpte en i beige, og så kjøpte jeg en til i svart, og så kjøpte jeg meg også en hvit t-skjorte, for det er sånn som blir stygt etter hvert. Så jeg trengte en ny av det, og så kjøpte jeg meg også tre truser, for det er også forbruksvare. Og så var jeg en liten tur på normal, og da kjøpte jeg meg den kremen her, som jeg synes er veldig god, og de her. Så jeg kjøpte ikke veldig mye spennende. Jeg så egentlig også etter hårbøyle. Det var veldig vanskelig å få tak i. Jeg hadde lyst på bare en sånn tynnen, som med sånne pigger inni, som på en måte drar bort håret. Og det fant jeg ikke. De har hatt mye på normal. Fant ikke der. Fant ikke på Lindex, ikke på Hennes & Mauritz. Fant bare sånne tjukke. Så det får jeg prøve å finne senere. Vurderer kanskje å bestille litt fra Glitter. Det sa jeg veldig at er i Hønefoss, for det synes jeg var veldig praktisk. Og veldig mye fine smykker og sånn. Men det er det ikke lenger her, så da får jeg heller bestille litt. Det var egentlig bare dagens shopping. Ganske litt interessant, men som sagt, det har vært en så koselig dag med søstra mi. Og det er ikke så veldig ofte at vi på en måte får tid alene uten tante og barn. Så det var veldig koselig.
Det var også så deilig og varmt i dag, og jeg hadde på meg både altså svart bukse og den blå genseren, pluss olajakke. Og den olajakka, den har jeg nesten ikke brukt, fordi det har vært skikkelig, skikkelig sånn deilig, det føles som vår. Så i dag er det så koselig høstvær, så jeg vurderer faktisk nesten å gå ut igjen og kanskje gå en tur når sola har gått litt mer ned, når det er liksom litt sånn høstkveld på en måte, hvis det gir mening. Men ja, vi får se. Jeg synes det er liksom rart at det er lørdag. Jeg vet ikke, jeg bare føler ikke at det er lørdag i dag. Nå, jo, jeg kjøpte jo en ting til. Herregud. Den, det er også basic, men det er en sånn litt sånn tynn bomullsgenser, sånn collegegenser i svart. Så lite farge på meg denne gangen. Dette er andre gangen jeg glemmer den her, fordi jeg hadde den her på armen, sånn her, med jakka over. Og så handlet jeg på Kubus, og så gikk jeg ut og inn på normal, og så skulle jeg ta jakka mi i posen, og så ser jeg at den her henger over. Så jeg hadde altså stjert med meg genseren. Jeg gikk jo selvfølgelig rett tilbake og betalte den, fordi jeg klarer ikke å ha sånne ting på samvittigheten. Og det var jo tydeligvis ikke noe alarm på den, men uansett, jeg har ikke samvittighet til det, så jeg gikk selvfølgelig tilbake og betalte for. Så nå har jeg litt mer sånn basic, som er greit å ha. Nå har jeg akkurat facetammet litt med Jenny, det var så koselig. Og så tenkte jeg faktisk at jeg skulle drikke den julebrusen her. Den har jo stått i kjøleskapet nå siden desember, januar. Og så har jeg egentlig bare glemt den. Og nå kommer jo sikkert snart julebrusen tilbake, så da tenkte jeg at jeg skulle drikke nå. Så digg. Føler nesten jeg gjør noe ulovlig, for jeg føler på en måte at jeg har startet med julebrusdrikkinga veldig tidlig i år. Men i dag er det, jeg vet ikke om dere ser det, men det er helt nydelig ute. Jeg har sittet lenge ute på verandaen min. Jeg har vasket håret og tatt en god dusj. Og har egentlig bare en skikkelig digg søndag. Har som sagt facetimet litt med Jenny. Og det var veldig koselig å bare catche opp litt. Så ja, nå bare satt jeg meg litt inn. Fordi jeg merket når sola ble borte, så ble det fort litt kaldt. Og nå har jeg allerede vært jeg har allerede vært syk to ganger siden skoleåret startet. Så jeg prøver å unngå å bli syk en tredje gang. Nå er det ikke veldig lenge til høstferie heller. Fra neste helg så er det høstferie en uke, og det er klart at det blir veldig deilig. Så nå skal jeg nyte søndagen, skal sette på et eller annet på TV, og gå en tur etter hvert, og bare ha en skikkelig digg søndag. Altså nå føler jeg meg så bleik og blass i ansiktet. Nå har jeg jo skrubba huden, så altså jeg sier jo kanskje det selv, men ja. Men det er i hvert fall godt å bare la huden puste litt, og bare kjenne at den er glatt og smooth. God mandag. Jeg ligger godt planta i sofaen. Jeg sovna med en gang jeg kom hjem fra jobb i dag. Jeg har hatt så vondt i huet. Så jeg trengte virkelig en liten napp, og det hjalp skikkelig. Og så har jeg lagd meg pannekaker til middag med blåbær og bacon, så det var kjempegodt. Har akkurat drikket en cappuccino, og nå ligger jeg fortsatt her. Klokka er 6:30, og jeg tror egentlig ikke det skjer sånn veldig mye spennende i kveld, egentlig. Jeg kjenner at jeg bare deler å slappe av litt, og så må jeg etter hvert bare se på litt jobb til morgen, så jeg får forberedt meg. Nå er jeg snart også ferdig med utviklingssamtaler, noe som er veldig deilig, fordi da har man liksom litt mer tid til å planlegge etter undervisning, og man slipper å sitte så lenge på kveldene, så det er veldig, veldig godt. Og så er det jo tillegg høstferie neste uke, så jeg kan absolutt ikke klage. Men ja, ligger her, har akkurat sett på Torpet faktisk. Det er sånn som jeg bare har sånn i bakgrunnen, følger ikke veldig godt med. Men ja, jeg liker å få meg det meste, så jeg ser det meste som kommer på høsten. Det som er koselig med at det blir fortere mørkt på kvelden nå, er at jeg kan tenne masse lys. Og det er så koselig. Altså, jeg elsker levende lys. Jeg har noen sånne LED-lys langs veggen. Men bortsett fra veggen så har jeg mest levende lys, for jeg synes det er så hyggelig. Så jeg skal tenne litt lys etter hvert, og egentlig bare kose meg i sofaen. Hei, gjengen! Jeg har kommet meg hjem fra jobb.
Jeg måtte to turer opp til, eller jeg måtte tilbake igjen til jobb etter jeg hadde kommet så å si ned hit igjen nå etter jobb, fordi jeg hadde lagt igjen husnøkkelen min i en bag på jobb. Så det var veldig dumt. Jeg har jo to nøkler, men jeg har gjort det der en gang før. Så jeg har liksom hatt en ekstra nøkkel i bilen som da har blitt liggende inne, og det hjelper jo veldig lite. Så jeg lever så lenge jeg lærer. Nei, jeg lærer så lenge jeg lever, var det jeg skulle si. Så jeg må absolutt få den nøkkelen ut igjen i bilen, sånn at jeg har en ekstra nøkkel. Fordi litt kjipt når man endelig har kommet seg hjem, og så må man liksom opp igjen hente nøkkel. Men jeg er hjemme. Jeg tenkte jeg skulle lage den Green Goddess-salaten, er det det heter? Jeg har tenkt på det så lenge. Men grunnen til at jeg egentlig ikke har laget det, er bare fordi jeg synes det har vært så mye greier. Det har vært så mye sånn, du har liksom spinat, basilikum, masse forskjellige urter liksom, og det har jeg veldig sjeldent, så jeg har på en måte ikke giddet å styre med det. Men nå har jeg kjøpt inn til alt, bortsett fra at jeg ikke fant fersk basilikum. Litt kjipt, for jeg tror på en måte at det er en litt sånn vesentlig ingrediens. Men jeg gadd heller ikke å reise noen flere butikker for å kjøpe det, så det får bare gå som det går. Jeg tenkte at jeg skulle lage en liten TikTok på det, så får vi se hvordan det går. Men i dag så våkna jeg til at jeg hadde 1000 følgere på TikTok. Det er så koselig, og fysøren, altså, nei, jeg ble så glad. Så hvis dere også, hvis det er noen her inne som også følger der, så tusen hjertelig takk. Jeg synes TikTok er så gøy, og det er klart at det gir et litt annet engasjement enn YouTube, fordi det er, altså, videoene vises mye lettere hos folk, det er på en måte lettere å få et engasjement der, og så jeg kjenner jo litt på at det på en måte gir masse glede, men samtidig så synes jeg også at YouTube er noe helt eget, og jeg synes også det er veldig gøy å legge lengre videoer, litt mer sånn skravling, og på TikTok så skal liksom alt gå veldig, veldig fort, og det er jo det som kanskje gjør at YouTube har på en måte fått, eller at det har gått litt sånn, hva skal jeg si, nedover etter at TikTok kom, fordi folk har på en måte mye kortere, hva heter det, altså man har liksom, man har ikke den tålmodigheten til å se lengre videoer lenger, så man merker jo at TikTok på en måte bare, alt skal gå så fort, fordi man bare scroller nedover og ser, man klarer liksom ikke å ta inn like mye da, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Og det tror jeg er mye av grunnen til at YouTube på en måte, ja, ikke er like populært lenger. Men jeg synes fortsatt det er veldig gøy å lage YouTube-videoer, og jeg tenker at så lenge jeg synes det er gøy, så kommer jeg til å gjøre det. Men ja, jeg tenkte uansett at jeg skulle lage en liten video på TikTok om den salaten, eller når jeg lager den og ser om jeg liker. Jeg føler på en måte at det er en salat som jeg kan digge. Og så har jeg kjøpt chips som jeg skal liksom ta salaten med. Så ja, det skal jeg gjøre nå. Få på meg noen andre klær, eller annen bukse. Altså det beste som finnes, det er å bare kaste av seg klærne og gå i joggeklær når man kommer hjem. Så det skal jeg gjøre nå. Og så får vi se. Jeg kan også komme inn og gi en liten sånn review av hvordan jeg synes salaten var. Jeg glemte jo selvfølgelig å filme salaten. Det gikk liksom helt i glemmeboka, men jeg har i hvert fall filmet til TikTok, så dere kan jo gå og kikke der hvis dere vil. Den var jo god, men etterpå så ble den litt sånn småkvalm. Jeg vet ikke om det handlet om salaten eller hva det var. Men ja, i hvert fall kikk der hvis dere er interessert i hvordan det gikk. Nå har jeg laget meg en liten cappuccino. Sitter og ser på Jakten på kjærligheten og koser meg egentlig. Har tatt opp en av de donuttene som jeg også reviewet på TikTok, som jeg har finnet, som er på en måte nye, eller, ja, det synes jeg ikke de smakte noe annerledes, men de er nye, de ligger i fryseboksen, og ja, det ligger også video på TikTok hvis dere har lyst til å se det. Men ja, nå skal jeg egentlig bare kose meg med den her, og donut, og sette meg i sofaen med pledd. God morgen, nå sitter jeg her med den lille ring lighten min, fordi nå er det så mørkt ute, og nå er liksom høsten her for fullt. Det er litt sånn, jeg har et litt sånn hat-elsk-forhold egentlig til høsten, for det er sånn, det er veldig koselig å liksom sitte inne med tente lys og bare kose seg under pledd. Men samtidig så er det litt demotiverende nå, spesielt når man skal komme seg på jobb, og man kommer hjem, og så er det mørkt, og så, ja. Men jeg har laget en liten Get Ready With Me på TikTok i dag, faktisk. Helt sykt. Men jeg har begynt å bruke Hello Pretty sitt Powder Foundation igjen, og jeg synes det er så fint. Dette er jo glow-versjonen, og så har jeg den matte, som jeg bare bruker en skikkelig stor sånn fluffy kost. Så blir det bare sånn naturlig og fint, med litt bronzer og highlight og blush. I dag skal vi faktisk ta bilder på jobb,
Så det blir jo spennende. Vi skal ikke ta et portrett da, så vi skal liksom bare ta fellesbildet. Så det går greit, men da hadde jeg bare lyst til å føle meg litt freshere. Ha på meg den svarte kjolen min her, som jeg skal ta et lite belte rundt livet. Nå må jeg egentlig bare snart komme meg ut døra, men ja, synes det har vært en skikkelig sånn effektiv og koselig morgen. Har laget meg en iskaffe som jeg drikker opp. Har egentlig bare spist en banan, så jeg burde spist litt mer. For å se hva jeg rekker. Men ja, klar for dagen. Da er jeg hjemme fra jobb, og jeg har fått en pakke fra Glitter i posten. Det er ikke så veldig spennende, men jeg kjøpte meg noen hårbøyler. Fordi jeg trengte... Ja, jeg så jo etter det her om dagen på kuben, som dere vet, og så fant jo ikke jeg helt det jeg så etter. Så da bestilte jeg rett og slett noen fra Glitter sin egen hjemmeside. Det var 3 for 2, så jeg bestilte en sånn her som jeg har hatt før fra Normal, den knakk til slutt. Og så har jeg bestilt en sånn her som er sånn twinning, så ser det som en hårbøyle. Nei, flette. Herregud, kjenner jeg litt sliten huet. Og det er så digg å få bort håret, selv om det hender at jeg får litt sånn vondt bak øra. Men ja, og så bestilte jeg en sånn basic svart. Så det var det. Ikke så veldig spennende som sagt, men veldig deilig å få på plass noen sånne. Nå driver jeg og lager meg en veldig spennende middag. Jeg driver og steker meg rundstykker og skal egentlig bare ha pålegg på det. Jeg har jo igjen ingredienser fra den Green Goddess-salaten, men det var egentlig det siste jeg hadde lyst på i dag, kjente jeg. Så jeg steiker meg noen rundstykker og spiser det. Og så kjenner jeg at jeg har så vondt i huet. Jeg var på et... i dag har det bare gått i slag og slag, og jeg var på et møte nå på slutten, og jeg bare kjente når vi satt inne der. Jeg vet ikke om jeg fikk vondt i huet av min egen parfyme, eller hva som skjedde. Men jeg har så vondt i huet. Så jeg lurer på om jeg kanskje skal ta et par Paracet og bare slappe av litt på sofaen. Jeg tar egentlig ikke så veldig ofte smertestillende, så hvis jeg først gjør det, så føler jeg at det funker ganske fort. Så jeg tenkte at jeg skulle gjøre det, og så skal jeg få redigert denne vloggen her. Fordi jeg tror den har blitt mer enn lang nok. I helgen så reiser jeg en tur hjem til familien i Valdres. Så det blir en veldig, veldig fin start på høstferien. Så får vi bare se hvordan høstferien blir. Jeg har avtale med Kjersti og Ingrid. Vi skal til Oslo en tur. Kan hende det blir en Sverige-tur. Og ja, vi tar det, eller jeg tar det egentlig bare litt som det kommer. Men jeg tenker at jeg rett og slett avslutter vloggen her. Og så kan jeg heller starte en ny igjen når høstferien starter. Så tusen, tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Og så ses vi i neste video. Love you!